skal vi, eller jeg da, kanskje mest, snakke om de vanskelige samtalene. Målet med presentasjonen det er da at du som barnevernsleder skal få et rom til å reflektere over de vanskeligste samtalene som du har med dine medarbeidere. Og jeg håper også at du opplever at du får noen verktøy som gjør at de vanskelige samtalene ikke blir så vanskelige, men en samtale som du har verktøy til å gjennomføre gjennom de tingene som vi snakker om her. Som grunnlag for temaene så bruker vi DISC og GROW. Det er både en DISC er jo da en personforskjellmodell, og GROW er en kommunikasjonsmodell. Hvis du ikke har vært inn på ressursportalen før, sånn at du ikke har sett de filmene som vi har der på DISC og GROW, så anbefaler jeg deg egentlig å stoppe den filmen her og så ta de først, fordi at jeg vil ikke gå gjennom grunnlaget for de modellene like mye nå som det ligger i de filmene som ligger der. Og da tror jeg utbyttet ditt av den snutten her vil bli bedre. Da tenker jeg at vi begynner med en refleksjonsoppgave. Helt konkret så tenker jeg at du kan tenke gjennom en samtale som du skal ha, som du synes er vanskelig, eller en som du burde ha hatt, som du tenker er vanskelig. Og med vanskelig da, hvis vi skal definere det, det er en samtale som du gruer til, som du kjenner litt i magen, og hvor du ikke kan bruke de vanlige malene som du har for samtale. Og der du tenker at, eller der du tenker at kommunikasjonen på et eller annet vis er konfliktfull. Hvorfor er vanskelige samtaler vanskelig? Vanskelige samtaler, de er jo vanskelige fordi at følelsesaspektet er sterkt til stede. Og at den rasjonelle eller logiske tilnærmingen, den blir blokkert fordi at vi blir så følelsesstyrt. Og medarbeideren sine reaksjoner da, eller væremåte, den vil jo også påvirke deg som leder og gjør at det blir vanskelig å holde hodet kaldt. Og det som blir viktig for deg da, når du som leder skal ha de her vanskelige samtalene, det er jo det, og på den ene siden så må du jo vise medarbeideren respekt, og sånn at man føler seg født, sett og hørt og møtt og akseptert. Men på den andre siden så har jo du som leder et mål med samtalen som går litt utenfor de følelsene som man har, sånn at du har jo også et ansvar for å holde fokus på det. Sånn at du må anerkjenne frustrasjonen på den ene siden, og på den andre siden så må du som leder ha et ansvar for at man også for medarbeideren sin skyld skal komme i mål med det som dere har satt dere. Sånn at man ikke i alt for stor grad dveler ved frustrasjonen, men hjelpe medarbeideren eller medarbeiderne også å se fremover. Jeg tror at DISC er et viktig tema eller en metode eller et verktøy i de vanskelige samtalene. DISC, som du ser her på den foilen her, det er et verktøy som sagt er beskrevet ganske nøye på en annen video på ressursportalen. Der kan du gå inn og så kan du se hvordan jeg konkret beskriver de ulike personene, så det gjør ikke jeg nå. Men personforskjeller vil være særlig viktig når du jobber med de vanskelige samtalene. Folk er forskjellige, og folk er mer forskjellige når det blir vanskelig og når det blir følelsesladet eller følelsesstyrt, enn på en dag der ting bare er mer driftsorientert og går sin vante gang. Vi skiller jo i DISC-modellen, så skiller vi mellom DA-en, som er dominant, handlekraftig, resultatorientert, eller IA-en, som er mer entusiastisk, influerende, som også er pågående, men mer gjennom andre, sammen med andre. Så har vi også S-en, som er på en måte stødig, stabil, vennlig. Når det kan bli litt sånn vanskelig og konfliktfylt, så blir S-en, de blir ofte litt sånn ubesluttsom og trekke seg tilbake og kan bli litt sånn usynlig. Det vil også ofte skje i de vanskelige samtalene. Så har du C-ene eller K-ene som er kvalitetssøkende. Så når det blir litt sånn komplisert, så vil man kunne trekke seg tilbake og bli sta. Man kan oppleves som kantet og overanalyserende.
Og det jeg tenkte da, var jo det at vi kunne skille litt mellom på en måte, de ulike profilene på en, det vi kaller en god og en ikke så veldig god dag. Og det, vil, det første bildet her er jo på en måte de ulike profilene på en, en solskinnsdag, en medvind, en god dag i tjenesten din. Der dagene oppleves som konkurrerende. De kan være krevende, bestemt, ha sterk vilje og være besluttsom, men samtidig så er det kraft og energi i det. Så oppleves Ian da, på en mer god dag som sosial, dynamisk, de viser følelser, er entusiastisk og overbevisende. Og på en god dag så vil S-ene, de vil være omsorgsfull, oppmuntrende, delende, tålmodig og avslappet. Og C-ene, de kan være mer forsiktig, nøyaktig, veloverveid. Kan oppleves som eksaminerende, men samtidig formell. De folkene her, sånn, du ser de ulike profilene, det er på en måte godværssky profilene. Men den dagen som man skal ha de aller vanskeligste samtalene, så er det nok ofte sånn at du heller som leder så møter du de ulike persontypene mer på ikke liksom akkurat deres beste dag. Da. Så i en vanskelig samtale med en D, så er det jo lett at du tenker at man er ganske aggressiv, man er kontrollerende, man kan oppleves som veldig førende, hovmodig og mer intolerant. Og I-en kan oppleves som oppfarende, veldig sårbar, indiskret og mer rasende. S-en, sant, den blir veldig føyelig, sånn, nesten sånn man ikke vet hva man vil og hvor man skal. Som nesten utflytende, eller veldig seig eller godtroende. Og C-en kan bli snerpet, ubesluttsom, mistenksom, kald og reservert. Og jeg tenker at hvis jeg skulle hatt en vanskelig samtale som barnevernsleder med en av mine medarbeidere, så jeg ville tenkt gjennom hvilken diskprofil har den personen her. Og hva er på en måte stressversjonen, eller liksom den litt på en dårlig dagversjon. Og i tillegg til det, så hadde jeg også ville tenkt gjennom hvor jeg er hen, hvor jeg er som leder. Og nå når jeg skal ha en vanskelig samtale, hvor er min fallgruve? Hva er på en måte meg som leder og min profil på en ikke så veldig god dag? Og tenk at det er liksom møte mellom de to profilene som jeg som leder skal styre gjennom i den vanskelige samtalen. Og da tenker jeg faktisk at du bare helt konkret kan gjøre det. Og tenk gjennom i den refleksjonsoppgaven her da. Tenk gjennom hvilken diskprofil medarbeideren som du nå har i det caset du nå har laget det, hvilken diskprofil den medarbeideren har. Og kanskje som en ekstra oppgave så kan du prøve å tenke litt på hvilken profil har du. Samtaleteknikker i de vanskelige samtalene. Det er ekstra viktig å ha god og ryddig kommunikasjon når du jobber i de vanskelige samtalene. Det er viktig med de åpne spørsmålene på de riktige stedene. Det er viktig å oppsummere, sånn at du hele tiden, både du og medarbeideren, kjenner på at du vet hva de tenker, og medarbeideren vet hva du tenker. Sånn, og da er jo parafrasering, sant? Det er en god måte, en god kommunikasjonsteknikk, gjennom at du oppsummerer og kan si ting som jeg hører hva du sier, jeg oppfatter som du sier det her. Og så videre, sånn at hvis det da ikke stemmer, sånn, hvis du ikke har oppfattet det riktig, så kan du hele tiden ta deg lett inn. En annen måte det er jo at du gjentar nøkkelord. Så er det viktig i de vanskeligste samtalene at du tåler stillheten. Sånn at medarbeideren gjennom at man er stille og du tåler stillheten, får mulighet til å reflektere og komme seg videre. Og så er det dere menn, sant? Den der argumenterende mennene som vi tenker kanskje at du bør prøve å styre unna. Da. Prøv nå helt konkret å tenke gjennom den vanskelige samtalen som du skal ha, og så prøver du å tenke gjennom helt konkret hva er målet for den samtalen. Da er vi tilbake på GROW-modellen. Som jeg sa, den vil du finne bedre beskrevet i en annen film her. Men GROW, da, det står jo da for G, det står for goal på engelsk, eller mål på norsk. R-en står for reality, eller status. O-en, det står for options på engelsk, eller muligheter på norsk. Og W-en står for will, eller forpliktelse på
på norsk. Og vi tenker at det en modell som særlig i de vanskelige samtalene en måte å organisere samtalen sånn at du, før du skal ha en samtale, så prøver du å tenke gjennom hva målet mitt. Og hvordan skal jeg ramme inn det målet mitt i den samtalen med medarbeideren? Så prøv å tenke ut hvilke spørsmål vil du stille deg, sånn at du får muligheten til å se på status sammen med medarbeideren. Sånn at du før samtalen har skrevet ned noen konkrete spørsmål som du vil stille i R-fasen eller statusfasen. Og noen helt konkrete spørsmål som du vil stille deg i på en måte, options- eller mulighetsfasen. Og at du helt presis på hvilke spørsmål du vil stille på slutten, sånn at du og medarbeideren vet hva dere går ut med, og sikker og enig på hva som skal skje etter samtalen. Og da ser du her da. Ser du på en måte hele GROW-modellen. Jeg kommer ikke til å gå gjennom alle spørsmålene her. Dette kan du printe ut, du kan ta med deg. Når du skal ha en vanskelig samtale, men jeg tenker da at her gjennom at du og før du, når du skal forberede deg, så tenker jeg at du kan bruke den malen her, sånn at du har laget deg, som jeg sa på den forrige folien, spørsmål på alle de fasene. I forhold til hva målet og innrammingen i G-fasen. Hva statusen sånn at dere helt presis. Hvilke muligheter du har til å gå videre, selv om det her akkurat nå står i stampe. Også den helt konkrete avtalen som du skal ha. Og her vil du også se, så her det også et forslag til hvordan man kan sette opp sånn konkrete avtaler. Her kanskje særlig i de vanskelige samtalene som du opplever litt konfliktfullt, der det nesten på en måte en sånn det kan oppleves som en ugreie mellom deg og medarbeideren, sånn at du som leder vil være helt sikker på at dere helt enige om hva som skal skje, og at du også ser for deg at det kan være skriftliggjøres. Malen her den en som vi har eller har laget, og den kan du også på en måte bare lage ut fra hvilke spørsmål du vil ha, men vi tror at hvis det konfliktfylt og du usikker om det vil bli fulgt opp, så kan det være lurt å skriftliggjøre det på et eller annet vis. Da begynner vi å gå inn for landing for dette innlegget. Og da tenker jeg at du kanskje helt til slutt så kan du stille deg et siste refleksjonsspørsmål. Og da tenker jeg at da kan du prøve å tenke ut hvordan skulle en sånn huskeliste vært utifra det som vi nå har gått gjennom på hvordan du skal ha de vanskeligste samtalene og den helt konkrete vanskelige samtalen som du ser for deg og har tenkt gjennom det innlegget her.